Ara Technology er jo en produsent av aluminiumskonstruksjoner, etablert her på Forus i Stavanger, oljehovedstaten i Norge. Sveis er hoveddelen av dette, og vi produserer da produkter som går til eksport og noe lokalt til oljeindustri og prosessindustri her i området. Vi har jo kunder som er veldig profesjonelle, oljeindustrien og aviationindustrien er krevende kunder, slik at dette med HMS og dokumentasjon er veldig viktig. Her i verkstedet så har vi jo fokusert på HMS på alle nivå. Og hvis vi trekker inn dette med sveising, så er det jo mye sveisegassen som har vært et problem. Og etter vi gikk over til misongass, så har da disse problemene blitt veldig mye mindre. Sykefraværet, ja, av og til var det litt høyt på grunn av når vi hadde masse sveisejobber. Det er ikke det hele tiden, heldigvis, men siden vi har brukt misongass, går det også ned som jeg har informasjon om dette i alle fall. Man skjønner i alle fall at man har forandret noen ting. For min person i alle fall, jeg har det oftere når du har en hel sveisedag eller går rundt i verkstedet, har du masse med hodepinne å gjøre. Når du kommer hjem, du er veldig trøtt. Utsniten kan man si. Men siden for 3 år siden vi har begynt med misjonssaks, og siden det er det mye bedre. Du kommer ut av verkstedet, du har trivelsteg på dagen, du kommer ut, du har ikke mer det problem at du kommer hjem og må ligge på sofaen her. Du kan ikke spille med barna for eksempel. Det er mye bedre nå. Det er litt forbedring også i sveising på samme produkt, men for oss er det, når du er veldig tett på produkten og du sveiser, så litt, tross alt du har værnytse på deg, kommer jeg gassen når du åpner skjermen eller så videre. Og som sagt, på grund av emisjonen har vi ikke mer så mye utslipp av fotonen, og du kommer ikke mer så hele skadelig gass i kontakt med den. Det er veldig viktig for oss.